Hei! Da var det endelig tid for et nytt foredrag. Dere som ikke kjenner meg, Cecilie Nilsen heter jeg og driver droppinnlegene i Tønsberg. Og i tillegg til å ha pasienter på kontoret her og videokonsultasjoner, så liker jeg å gi litt helseinformasjon, og det gjør jeg da hver tirsdag klokken 8 live på Facebook. Av og til så hender det jeg har forhåndsinnspilt et foredrag, hvis det er absolutt noe annet jeg må være med på. Og foredragene, det er det du som bestemmer hvilket tema jeg skal ta opp. Send meg en melding på Facebook eller Instagram om et tema du ønsker jeg skal snakke om, så gjør jeg det. Denne gangen så er det forstoppelse jeg skal prate om. Da var det noen som sa til meg at nå synes jeg du har pratet veldig mye om tarmer, og det kan stemme dem, men det er ikke jeg som bestemmer temaene. Det er det dere der ute som gjør. Så send meg bare en melding om hva dere ønsker jeg skal prate om, så skal jeg gjøre det. Og har dere noe spørsmål til temaene, så send meg en melding. Jeg svarer på alle sammen. Og jeg er glad til å dele skjermdeling, så da går vi over til foredraget. Forstoppelse var tema, og det er faktisk et av de mest utbredte plagene i befolkningen. Hele 20% av befolkningen har forstoppelse. Altså, 1 av 5 har jo da forstoppelse. Cirka 10% bruker avføringsmidler. Kvinner er 3 ganger så hyppig plaget enn menn, og eldre er betydelig oftere plaget enn yngre. Og det arter seg jo da som treg, hard eller sjelden avføring. Jeg tenker vi alle har opplevd forstoppelse en eller annen gang. Og så er det ikke noe skarpt skille mellom hva som er normal og hva som er unormal avføring. Altså, vi sier at bare 30% av befolkningen har daglig avføring til fast tid. Så hvis det går noen dager mellom hver avføring, så er ikke det noe unormalt heller. Og for å snakke om forstoppelsen, så må jeg si litt om hvordan fordøyelsesprosessen normalt skal være. Altså når maten da har gått gjennom spiserøret og ned i magesekken, så blandes den der med væske og fordøyelsessafter før den transporteres da til tynntarmen. Og det er i tynntarmen de fleste næringsstoffene blir tatt opp. Og så går det videre til tykktarmen, hvor da overskuddsvann fjernes og det dannes avføring. Og avføring blir stadig fastere og fastere etter hvert som det passerer i tykktarmen, fordi vann hele tiden blir tatt opp fra tarmen og opp i kroppen. Og avføringen samles da i endetarmen og siste del av tykktarmen, helt til hjernen gir beskjed om at det skal trykkes ut. Og avstøtning av avføringen ut fra endetarmen skjer blant annet gjennom å slappe av i den indre og den ytre lukkemuskelen. Og trang til avføring, det skjer når man da får avføring som er i kontakt med slimhinnen i nedre del av endetarmen. Og da går hviletrykket automatisk ned i den indre lukkemuskelen. Og det kan vi ikke styre. Ytre lukkemuskel, den kan kontrolleres, den er viljestyrt. Så man kan klare å holde tilbake avføring ved å presse sammen den ytre lukkemuskelen og rumpemusklene. Og da klarer man å få presset avføringen oppover, høyere opp i endetarmen, og denne tømningsrefleksen går tilbake for en stund. Og avføringen blir liggende der, og jo lengre den ligger, jo hardere blir den og vanskeligere å få ut. Og hvis man ofte undertrykker trangen til å tømme seg, så vil endetarmen utvide seg for å tilpasse seg den store avføringsmassen som er der. Og denne utdrivende kraften i endetarmen, den minskes. Og hard avføring, det kan faktisk bli ligget som en propp ytterst i endetarmen, så det er bare det flytende tarminnholdet som kan klare å passere. Og det tolker man jo da ofte feil som diaré. Så noen tror de har diaré, mens det faktisk er forstoppelse de har. Og noen får også problemer med å holde på avføringen, og spesielt barn, for at det da lekker avføring i trusa ved forstoppelse.
Og så er det sittestilling har faktisk noe å si. Her er optimal sittestilling er faktisk med 35 grader, som dere ser det ene bildet her. Det er fordi at da får man rettet opp tarmen. Som dere ser på det ene bildet nederst, så er det en muskel som da strammer inn og gjør at man får en knekk i tarmen. Hvis man sitter med knærne bøyd, så får man rettet ut tarmen. Og årsakene til forstoppelse det er sammensatt, og hos veldig mange så finner man ikke noen årsak. Og det kan oppstå akutt, for eksempel hvis man er syk og blir liggende lenge, så man er inaktiv. Feber, reiser og hendelser som fører til omlegging både av døgnrytmen og kostholdet, tenker jeg mange av oss har opplevd. Og overgangen fra brystmelk til barnet får morsmelkserstatning, grøt eller fast føde, er også en periode hvor det er økt risiko for å få forstoppelse hos barnet. Og også i forbindelse med bleieslutt, som er rundt 2-3 års alder, og når barn begynner på skolen. Og de hyppigste årsakene til forstoppelse, det er inaktivitet, lavt kaloriinntak, lavt fiberinnhold i kosten, dehydrering, og hvis man stadig undertrykker den trangen til avføring, og høyt medikamentinntak. Og så er det veldig mange eldre som sliter med forstoppelse, men det er ikke sånn at det er en del av aldringsprosessen. Altså det er ikke det at tarmen blir eldre. Det er rett og slett fordi de har mange av disse disponerende tilstandene og faktorene som er risiko for forstoppelse. Og så er det jo andre sykdomstilstander som også kan gi risiko for forstoppelse. Diabetes, lavt stoffskifte og cøliaki, og også irritabel tarm, tarmkreft og endetarmsprolaps. Hvis man har lavt nivå av kalium og magnesium, eller høyt nivå av kalsium, kan dette føre til forstoppelse. Parkinson, MS og depresjoner kan også gi økt risiko. Så er det en hel haug av medisiner som kan forårsake forstoppelse. Jeg skal ikke lese opp alle disse her, men smertestillende medisiner som for eksempel Ibux er verdt å merke seg kan gi forstoppelse. Og også morfinpreparater som Paragin Forte eller den hostedempende medisinen Cosilan. Den inneholder morfin. Tar man mye av det, så blir man forstoppet. Valergan, som er medisin man også kan bruke for allergi. Syredempende medisiner som man får kjøpt reseptfritt. Kalsiumtilskudd og jerntilskudd. Også hvis man har brukt avføringsmidler ved lang tid. Og så er det noen diagnostiske kriterier som vi leger går ut fra. Man kaller det forstoppelse hvis man har hatt minst 2 av de følgende symptomene ved 1/4 av tømningene de siste 3 månedene. Og symptomene bør ha startet da 6 måneder før diagnosen stilles. Og det er jo da unormalt mye trykking når man skal ha avføring. At avføringen er hard og knollete. Man føler at man ikke får tømt seg helt. Man føler at det fortsatt er avføring igjen, men det kommer ikke ut. Man føler at det er blokkering i endetarmen. Eventuelt at man må bruke fingre eller trykke på bekkenmuskulaturen for å få ut avføring. Og man skal ha mindre enn 3 avføringer i uken. Så er det også en rekke andre symptomer som kan oppstå. Det er magesmerter, og de bedres ofte etter at man har hatt avføring. Smerter når man har avføring. Nedsatt appetitt, og den blir ofte bedre når man har hatt avføring. Kvalme, oppkast, spesielt hos barn. Utilpasshet og slapphet, og barnet er irritabelt. Frisk blod i avføringen kan jo komme da etter rifter. Og hvis man har avføringstrang som regelmessig kommer under måltid, så er det et tegn på at man kan være forstoppet. Og eventuelt også at man ikke har noe avføringstrang i det hele tatt.
Og som jeg nevnte i sted, så kan man også ha flytende avføring som da feiltolkes som diaré, rett og slett fordi det er bare det flytende som kan komme forbi en stor avføringspropp i endetarmen. Og det kan også føre til lekkasje av avføring. Det er jo fordi at den viljestyrte yttre lukkemuskelen ikke klarer å holde tilbake avslappning av den indre lukkemuskelen, som jo da blir fremkalt hvis tarmen er helt overfylt. Og barn, de kan ofte ha urinlekkasje, og det tenker man er fordi at store avføringsmengder trykker på urinblæra. Men noen kan også ha vansker med å få tisse, rett og slett fordi at avføringen da stenger for, altså presser på urinrøret. Og så er det veldig viktig å vite at barn, de kan fortsatt gå på do ganske ofte og regelmessig. Men det kan være at de faktisk ikke får tømt seg, og at det er små mengder som kommer av gangen. Jeg opplever ofte at foreldre sier, ja, men barnet går jo på do hver dag. Og ja, det kan det være, men det kan fortsatt være forstoppet, at det bare ikke får tømt seg. Og legen, den undersøker ved å kjenne på magen. Da kan man ofte kjenne en oppfølging, og så kjenner man i endetarmen, og ofte så kan det da ligge avføring der uten at pasienten har avføringstrang. Og så tas det blodprøver for å utelukke andre sykdommer, for eksempel da cøliaki og lavt stoffskifte og høyt kalsium. Andre undersøkelser er ofte ikke nødvendig, men man kan eventuelt henvise til koloskopi, altså en sånn kikkehulsslange som man går opp med i endetarmen. Og så kan man ta røntgen av tykktarmen. Behandling, altså egentiltak, det du kan gjøre selv, er jo da man må ha rikelig væskeinntak. Kosten må være fiberrik, aktivitet i minst 30 minutter hver dag, altså fysisk aktivitet. Og du må ha regelmessig avføringsvane. Ikke holde igjen. Ja, nevnte jeg jo. Faste avføringsvaner, veldig viktig. Gå på do når du føler at du må på do. Ikke holde igjen. Og så kan man gå på toalettet, uansett om man må eller ikke, til et fast tidspunkt hver eneste dag etter et måltid. For eksempel 20-30 minutter etter frokosten. Gjør man det konsekvent, så vil tarmen lære seg denne rytmen. Og så bør man sitte i 4-5 minutter i god sittestilling, som jeg nevnte i sted, for å få lettere avføringen ut. Og bruk gjerne krakk for å ha føttene på. Fiberrik kost, kjempeviktig. Det gjør at mer av maten går ned i tykktarmen som ufordøyelig mat. Det virker stimulerende på tarmaktiviteten. Og så er det også sånn at ufordøyd mat, det binder vann i tarmene, sånn at avføringen blir mykere og får større volym. Og cellulose og hemicellulose fra kornvarer er det mest effektive kostfibret for forstoppelse. Og det er fordi at mesteparten av disse går ufordøyd ned til tykktarmen, fordi vi mangler enzymer til å spalte de. Og cellulose og hemicellulose finnes blant annet i frø, grovt brød, grove kornvarer og mais. Og hele uknuste linfrø, det kan passere gjennom hele fordøyelseskanalen uten å bli tatt opp. Hvis man har plaget av forstoppelse, så kan man jo ta tilskudd av hvetekli. Det er den matvaren som inneholder mest fiber. Start med 5 gram daglig, og så øke med 5 gram hver fjerde uke, til man da tar 15 gram daglig, maks 20 gram daglig. Vær litt oppmerksom på at kli kan hemme opptaket av kalsium og jern og andre sporstoffer, og det er veldig viktig å være oppmerksom på det i forhold til barn og eldre. Spesialfiber som visiblin, det er loppefrø, det kan man kjøpe på apoteket. Økt mengde av fiber, både kostfiber og fibertilskudd, det kan gi luftplager og ubehag, og fibermengden bør dermed økes gradvis, som jeg nevnte i stad i forhold til å øke med 5 gram
Og så tar det noen dager og kanskje uker før effekten kommer, så regelmessig bruk, det må være i flere uker før normalisering av avføring kan forventes. Det ene her, bildet er sånn, hvor det da er brokkoli og mais og gulrot som går gjennom fordøyelseskanalen. Det fant jeg faktisk i dag på Facebook. Synes jeg passer fint, for det viser jo hvordan mais som inneholder cellulose og hemicellulose, som vi ikke har enzymer til å fordøye, det går rett igjennom tarmen, uten å bli tatt opp. Andre som ikke inneholder så mye, eller den typen fiber, de blir da fordøyd. Svisker, godt gammeldags råd for å få bedre avføring. 6 svisker 2 ganger daglig gir hyppigere og mykere avføring. Barn kan ta 3-4 svisker 2 ganger daglig. Svisker er rike på fibre, men det er også kaloririke. 12 svisker inneholder ca. 260 kalorier. Svisker har vist å gi bedre effekt enn spesiallagde fiberprodukter, sånn som Visiblint, som jeg viste bildet i sted. Daglig bruk av probiotikum, altså Lactobacillus reuteri, i 8 uker viste i en studie å bedre forstoppelsen hos barn. Andelen av barn som da hadde minimum 5-7 avføringer i uken økte fra 18-82% i behandlingsgruppen, mens den økte bare fra 23-55% i placebo-gruppen. Maltekstrakt kan hjelpe spedbarn som får morsmelkerstatning, har kanskje ikke like god effekt på større barn og voksne, men kan forsøkes. Rikelig væskeinntak er viktig for å holde avføringen myk. Å drikke vann, alkohol og kaffe gjør avføringen bare hardere. Og væskebehovet det varierer ut fra alder og aktivitetsnivå, og vi får en del væske inn gjennom matvarene. Men voksne bør ta mellom 900-1500 dl væske per dag. Og i stedet for søt melk, så foretrekker man surmelk og yoghurt. Bør ikke drikke mer enn 1-2 glass melk daglig, fordi det har en stoppende effekt. Og fysisk aktivitet stimulerer bevegelsen i tarmen. 30 minutter hver dag. Og ved behov så kan man jo ta avføringsmidler, og da anbefaler man det som heter volumøkende midler, Movicol og Lactulose. Dette er da midler som trekker vann inn i tarmen, og som fører til at man får mer avføring av mykere konsistens. Og Movicol tas ikke opp fra tarmen, så det er ikke noe påvirkning av kroppens væske og saltbalanse, i motsetning til mange andre avføringsmidler. Og det har vist i studier at det har bedre effekt enn laktulose mot kronisk forstoppelse. Og det antas at det er trygt å bruke sammenhengene i 6 måneder hos ellers friske personer, og det kan også brukes hos barn. Men kjempeviktig å vite at man er nødt til å få i seg nok væske når man bruker avføringsmidler. Hvis man ikke får i seg nok væske, så vil ikke Movicol eller laktulose ha noe effekt. Ja, dette er et behandlingsskjema som vi leger bruker ved forstoppelse. Jeg kommer til å legge en lenke til det i kommentarfeltet på Facebook. Veldig bra å bruke det. Jeg skal ikke gå gjennom dette her sånn. Lactulose nevnte jeg. Det er jo også da et volumøkende avføringsmiddel. Det er karbohydrater som absorberes dårlig fra tarmen og dermed virker ved å trekke vann inn i tarmkanalen. Kan ta 2-3 dager før effekten oppnås. Og her også, tilstrekkelig væskeinntak er veldig viktig for å få effekt. Med laktulose så er det en risiko for å forstyrre kroppens væske og saltbalanse. Flytende paraffin virker lokalt i tarmen for å smøre avføring. Effekten der er sannsynligvis uavhengig av pasientens væskeinntak, så det kan være et alternativ hvis det er vanskelig å sikre at man får seg nok væske. God behandling er oppnådd når man har rikelig myk homogen avføring hver dag.
Så i utgangspunktet så sier man at i hvert fall med Movicol, som jeg ofte bruker til pasienter, at man kan ikke ta for mye hvis man holder seg til å ta så mye at avføringen pølse eller slangeformet med sprekker på overflaten, sånn som type 3 her, og type 4. Dette noe som heter Bristol-skala, som man da kan bruke i forhold til hvordan man skal dosere avføringsmidlene. Man øker eller reduserer i forhold til hvordan avføringen ser ut. Og det ene bildet her sånn jo da noen som har bakt en kake. Da jobber man enten innen helsevesenet eller forhåpentligvis har kanskje barn man skal vise det til. Genial måte å forklare barn hvordan avføringen skal se ut. Kontaktlaxantia, det sterkt virkende avføringsmidler som stimulerer tarmen til økt aktivitet og får tarmen til å tømme seg raskt. Det må ikke brukes regelmessig. Langvarig bruk kan gi elektrolyttforstyrrelse, altså forstyrrelse i saltbalansen i kroppen og tarmskader. Tarmen den blir sliten av det konstante maset om økt aktivitet, så etter hvert så mister den evnen til på normalt vis å reagere med signal på at man må på do. Og da kan man bli både forstoppet eller få konstant diaré. Og har man brukt slike type avføringsmidler over lang tid, så må man trappe ned bruken, og det vil ta lang tid før tarmfunksjonen normaliseres igjen. Og disse type avføringsmidler bør ikke brukes hos barn. Klister kan man bruke ved akutt forstoppelse. De virker ved å trekke vann raskt inn i endetarmen, har rask effekt og relativt få bivirkninger ved kortvarig bruk. Men det kan gi skade på tarmveggen, så skal ikke brukes regelmessig. Og så er det et medikament som heter Constella. Det reseptbelagt og brukes ved moderat alvorlig irritabel tarmsyndrom med forstoppelse. Den fester seg til reseptorer på overflaten av tarmen og hindrer pasientens opplevelse av smerte. Og i tillegg så trekker den da væske fra kroppen og inn i tarmene. Og det bare for voksne over 18. Akupressur mot perineum, altså perineum det da området mellom endetarmen og ytre kjønnsorganer. Hvis man gjentatte faste trykk med to fingre rettet bakover mot endetarmen ved avføringsstrang, så vil det kunne bedre avføringen. Akupunktur. En studie sammenlignet da kinesisk akupunktur med simulert akupunktur, altså at man bare satte nåler vilkårlig et sted hvor man tenker at der skal det ikke ha effekt. Det førte til at komplett tarmtømming en gang mer per uke ved bruk av kinesisk akupunktur. Og da hadde man i denne studien 28 behandlinger i løpet av 8 uker, og effekten holdt seg også ved oppfølging etter 20 uker. Så det biofeedback. Det har i studier vist å bedre tilstanden hos pasienter hvor tradisjonell behandling ikke har fungert. Hos noen så antar man at bekkenbunnsmuskulaturen og analmusklene ikke klarer å slappe av i forbindelse med at pasienten trykker på for avføring. Og biofeedback har da som formål å lære pasienten å hemme denne atferden, og synes å hjelpe ved 50%. Massasje. Mange opplever positiv effekt av massasje. Bruker da to fingre, masserer med sirkulære bevegelser jevnt trykt i disse punktene, som dere ser bildene der. Det skal gjøres i 10 sekunder på hvert punkt, og gjør det 3-4 ganger daglig. Så komplikasjoner og prognose. Forstoppelse anføres som en risikofaktor for tarmkreft, men det mangler beviser på det. Og forstoppelse øker risiko for hemorrider. Forstoppelse kan være veldig vanskelig å behandle, og tilbakefall skjer ganske hyppig. En studie av barn viste at 50% ble bra i løpet av ett år,
60-70% ble bra i løpet av 2 år, og de resterende trengte avføringsmidler og oppfølging i flere år. Og en annen studie viste at 1 av 4 barn med forstoppelse fortsatt har plager i voksen alder. Ja. En liten fun fact, det der er en tykktarm full av avføring. Denne personen hadde da en bakenforliggende sykdomstilstand som gjorde at han ble forstoppet og måtte fjerne hele tykktarmen. Ikke normalt at dette skjer. Men prøv å unngå forstoppelse. Drikk mye vann. Få i deg fiberrikt kosthold. Vær fysisk aktiv 30 minutter hver dag. Og gå på do når du føler at du må på do. Ja, det var det jeg hadde å si om forstoppelse. Håper det var noen nyttige råd du fikk med deg. Og hvis du likte det, så gi meg en tommel opp, så blir jeg kjempeglad. Og vet du om andre som kunne hatt nytte og behov av å se dette, så gi dem et lite tips om at de følger med på Drop-in-legenes Facebook-side. Da håper jeg at vi ses neste tirsdag. Send meg melding hva du ønsker at jeg skal ta opp neste gang. Og så ses vi. Ha en strålende kveld videre. Ha det!